Da skal vi fortelle om dumperne våre. Vi har tre søsken her. Tre forskjellige størrelser. 300 kilo, 500 kilo og 800 kilo dumper. Det er jo nyttelast vi snakker om. Alle de har en girkasse med høy og lav gir. De har tre gir forover og tre gir bakover. Alle tre dumperne. Og så på kløtsjen da, så er det en reim som du slurer på kløtsjen. Dette systemet virker veldig bra. Tipper vi har levert over 2000 stykker. Thomas, den tar jo 300 kilo. Den har en kasse sånn som det. Denne har jo manuelle tipp. Så skal du ha en dumper fra markedslederen i Norge, så går du inn på v.no.